Ja, dere, hva er Storkene? Godt spørsmål. Storkene er en film om en Top Gun-aktig fyr, meg, som drar av sted på en livsfarlig reise. Du er vel kanskje mer som en postmann? Jeg ville heller sagt jagepilot. Som leverer pakker og post som en postmann. La oss være enige om å være uenige. Tulla? Ja, jeg er den kule partneren hans, og sammen må vi dra og levere en baby som er kjempevanskelig, selv om han har trent for det og jobbet hele livet som postmann. Jagepilot, som er fantastisk og helt utrolig. Postmann.